President, helseforetakene må spare opp mot 30%. Må spare opp 30% av investeringskostnadene ved å gå i overskudd av driften. Oslo universitetssykehus har ikke klart dette, og skal dermed bruke av den regionale bufferen til Helse Sør-Øst, som er bygget opp ved å holde tilbake midler fra de andre helseforetakene i regionen. Kan statsråden garantere at realiseringen av nye Oslo universitetssykehus ikke går på bekostning av nødvendige byggeprosjekter i andre deler av Helse Sør-Øst? Statsråd Høie. President, Helse Sør-Øst har det samlet ansvar for økonomien i sin region, og når de søker om lån til større prosjekter, så må de vise at både regionen og helseforetaket kan håndtere de økte kostnadene som følger av prosjektet. I tillegg må regionen sørge for at helseforetak og regionen har likviditet til å håndtere utbetalinger som følger av prosjektet. Oslo universitetssykehus har tidligere bidratt til å realisere prioriterte prosjekter i andre deler av Helse Sør-Øst, og har betydelig beløp utestående i den regionale låneordningen. Nå er utbyggingen ved Oslo universitetssykehus prioritet. Helse Sør-Øst har opparbeidet seg en solid likviditet og regional buffer til å gjennomføre oppgradering av sykehuset i helseregionene. Helse Sør-Øst vurderer å prioritere sine investeringsplaner årlig gjennom behandling av økonomisk langtidsplan. Styret i Helse Sør-Øst behandler økonomisk langtidsplan fra 2020 til 2023 i juni 2019. Her er flere prosjekter prioritert i tillegg til nye Oslo universitetssykehus. Den økonomiske langtidsplanen for 2020-2023 er det lagt opp til å øke den sentrale resultat- og likviditetsbufferen i regionen med 3,2 milliarder kroner. Samtidig som det er viktig at helseregionen er opptatt av resultatutviklingen, vil jeg understreke at det også ligger inne midler til investeringer i de årlige basisrammene. I den økonomiske langtidsplanen fremkommer det at Helse Sør-Øst årlig har 3,8 milliarder kroner tilgjengelig i fri likviditet ved et resultat i balanse. Disse midlene benyttes til avdrag på tidligere lån, finansiering av regionale prioriterte prosjekter og til helseforetakene sine lokale investeringer. President, jeg er opptatt av at Oslo universitetssykehus får nye bygg, bedre kapasitet og mulighet til å samle funksjoner. Det er viktig, ikke minst for tilgangen til helsepersonell i resten av landet, at tilbudet i Oslo nå organiseres slik at det i fremtiden er behov for minst mulig vekst i behovet for helsepersonell i dette området. Som følge av prosjektets størrelse og kompleksitet vil det måtte gjennomføres en stram økonomistyring gjennom hele prosjektet for å holde den økonomiske utviklingen under kontroll. Økonomisk langtidsplan for Helse Sør-Øst viser at regionen planlegger å gjennomføre en rekke andre byggeprosjekter, og at det er vurdert at det er rom for å gjennomføre disse samtidig med Aker og Gaustad-utbyggingen. Strand? Ja, president, jeg blir ikke trygg av svaret. I kvalitetssikringsrapporten sier PwC om OUS-utbyggingen at det, citat, etter vår oppfatning er betydelig usikkerhet knyttet til både til investeringskostnadene og de driftsøkonomiske gevinstene, citat slutt. Dette vil kunne påvirke økonomisk og finansiell bæreevne. Når statsråden peker på bærekraft i Helse Sør-Øst, er det avhengig av effektivisering i alle foretak i regionen som allerede har kapasitetsutfordringer. Om OUS ikke når sine mål, mener helseministeren da at OUS skal skjære ned på driften for å spare, eller skal man skjære ned på andre investeringer i Helse Sør-Øst i sammenheng med enorm effektivisering i økonomisk langtidsplan på blant annet 13% i innlandet i løpet av 4 år? Statsråd Høie. President, nå er det sånn at innlandet har sine egne investeringsplaner som de selvfølgelig også må ta hensyn til. I Helse Sør-Øst gjennomføres det nå nybygg både med Radiumhospitalet, i Kristiansand, i Tønsberg og i Drammen kommer nylig at det bygges der for nytt sykehus. I tillegg til OUS-prosjektet gjennomføres det nå konseptplaner for prosjekter både på Telemark sykehus, Akershus universitetssykehus, som jeg har vært inne på i tidligere svar, og sykehuset Østfold. Og videreutvikling også av sykehuset Innlandet, som representanten er godt kjent med, akuttbygg ved Sørlandet sykehus, og oppgradering av sykehusene i Bærum, Ringerike og Kongsberg. Og det er også lagt opp til å etablere nye stråleenheter i sykehusområdet Vesterviken, Telemark, Vestfold, Akershus og Østfold fram mot 2030. Det er altså en rekke prosjekter som er prioritert i tillegg til nye Oslo universitetssykehus i langtidsplan for Helse Sør-Øst. Så til det som representanten betegner som gigantiske innsparingsplaner. Vel, president, Oslo universitetssykehus må i perioden 2019-2028 spare inn 450 millioner kroner. Det er 45 millioner kroner årlig på et budsjett på 23 milliarder. Jeg oppfatter ikke det som urealistisk, president. Strand?
Ja, president. Statsråden understreker i sitt svar hvor enormt ambisiøse disse planene er. Regjeringen peker i statsbudsjettet for 2020 på at Helse Røst sin likviditetsreserve blir brukt i Oslo, og at oppgaver kan bli lagt på andre foretak for å få dette til. Alle foretak i Sør-Øst har måttet bidra inn i denne bufferen ved kutt i sine driftsbudsjett. Kan statsråden gi en oversikt over hvordan de store investeringene i Oslo vil påvirke driftssituasjonen ved de andre foretakene i Sør-Øst? Dette kan bety at kritisk spesialistbehandling ikke blir gitt til pasienter. Kan statsråden stå inne for at pasienter blir satt på vent, eller er effektiviseringsmålene ved sykehuset innlandet ikke gjennomførbare? Statsråd Høie. President, det er sånn at Oslo Universitetssykehus har i flere år nå bidratt til oppbyggingen av den likviditetsreserven som Helse Sør-Øst har, og også bidratt til de investeringene som er gjennomført i andre deler av Helse Sør-Øst. Det er nettopp det som er noe av hensikten med å ha helseregioner, at du får en solidarisk modell der de ulike delene av helseregionen bidrar på ulike tider, men også får igjen på ulike tider. Og det er nettopp årsaken til at Helse Sør-Øst kan ha de ambisiøse planene som de har, ved at de blant annet har holdt tilbake penger for å kunne håndtere dette investeringsbehovet som er i hele regionen. Jeg er veldig klar på at selvfølgelig må både Oslo Universitetssykehus og Helse Sør-Øst ha en stram styring med prosjektet i Oslo, og det har jeg ingen grunn til å tvile på at de kommer til å ha. Og den risikoen som ekstern kvalitetssikker peker på, og som de skal peke på, den vil reduseres etter hvert som også prosjektet videre utvikles og blir mer detaljert.